Det anbefales at en bytter gasslange hvert andre til tredje år. Dette er fordi gasslange er forbruksvare. Den står ute hele året. Den blir utsatt for vær og vind, og ikke minst sollys. Den kan bli morken, sprekket opp, og der kan komme lekkasje. Å bytte gasslange er ikke vanskelig. Det første du sjekker, det er at gassen er av. Så kobler du slangen ifra gassflasken. Så er det å finne en skiftenøkkel, og så går du inn her og løsner slangen. Det som er viktig å merke seg er at gjengene går motsatt av det du er vant med til vanlig. Og det som også nå løsner denne her veldig lett og fint, og en kan begynne å skru det av for hånd. Men hvis du har en som sitter veldig godt fast, så er det viktig at du holder igjen her med en skiftenøkkel her, og skrur samtidig her. Da sikrer du at du ikke ødelegger noe av festet her når du skrur opp slangen. Så er det bare å skru den på, og så er det viktig at du finner gjengene, og så begynner du å skru på for hånd. Og så er det bare å skru fast til den sitter skikkelig. Sånn. For å sjekke at koblingen er tett, setter du på gassen. Sjekk at grillen er av, på med trykk, og så sprayer du såpevann på koblingen. Kommer der ingen boble her nå, da er koblingen tett. Og når du ser at det er tett, så er det bare å starte å grille.